fra USA. Henrik i solbriller og sin speedsuit. Klar for innsats, og vi jo spent på hva han kan få til etter skuffende innsats i Monaco. Jeg i hvert fall glad for at det skjer Henrik på start igjen. Henrik sa jo at han var veldig usikker etter Monaco. Hvorfor var det som det var der? Hadde han bommet på treninga, eller var han dehydrert, eller hva var årsaken? Men det omtrent som å dette ned med fly og at det går bra. Du må bare komme deg i fly igjen og motarbeide usikkerheten og skrekken og nervositeten som det gir det å mislykkes og hive seg ut i en stor konkurranse igjen og prøve å få noen positive svar og en bekreftelse på at ting ikke er så ille som det kunne se ut som. Aspel Kiprop gjorde det derimot veldig bra i Monaco og gjorde 3.26.69, den tredje raskeste mannen i verden på 1500 meter. Da løp Ayan Lee Sulaiman 800 meter, og det gjorde han formidabelt under 1.43 for første gang i sin karriere. Lee Manzano her tok sølv under OL på denne banen. Matt Centrowitz har en andreplass på en mile i Eugene, og det betyr at han har den nest beste tiden i verden i år på en mile. Står ved siden av landsmannen Bernhard Lagat. Her Henrik Ingebrigtsen, nummer 5 i OL på denne stadion. Har garantert gode minner å tenke på, og det er sikkert hyggelig å være tilbake. Men det er ikke så stor bredde bak de beste her som det var i Monaco, der Centrowitz ble nummer 10 på 3.30, så det er mulig med en litt bedre plassering her for Henrik, selv om han ikke forventer en pallplass. Fire runder og 9 meter er en engelsk mile, altså 1609 meter. Og harene, de skal dra 800 meter på 1.52. Hvis det går så fort, så sikter man altså på en tid ned mot 3.47, og vel så det. Vi får se om Kiprop er med på leken den gangen. Han ser mer avslappet ut her, og ikke så offensiv ut som han var i Monaco. Ja, jeg blir overrasket hvis Kiprop går for en kjempetid her. Det tror han har litt for lite igjen for rett og slett altså, å gå i kjelleren nå. Nå trenger han å fylle på rikelig med trening og kom seg skikkelig på rett siden av kom i balanse treningsmessig før VM, at han kan slippe opp og få en ny toppform der forhåpentligvis. Fin plassering rett bak Matt Centrowitz for Henrik Ingebrigtsen midt i feltet inne ved lista. 55 på de første 400. Ja, uvanlig offensivt til Henrik å være, at han ligger så langt fram i feltet. Det kan hende at det å ligge helt bak på halen blir litt daft, at du sovner litt. Altså, vi prøver en litt annen taktikk i dag, og være litt mer offensiv underveis. Artig å se at han ligger tett på Centrowitz og Manzano, som akkurat så vidt var før Henrik på en banen her. Å, Kiprop! Så du, han spurter opp til harene, og så bremser han igjen. Hva all verden for løping var det der? Nei, det er bare at han vil ha en rygg å ligge på, tenke, og ikke ligge i vakuum. Det kan hende litt rann vind på her, sånn at han merker den vind. Men så slipper han haren litt igjen. Det virker som han nesten skal teste Sulaiman litt, at han leker litt. Nå slipper han haren av gårde. Vil han ha et uryddig løp her? Dette utvikler seg etter hvert til å bli et rent mesterskapsløp, hvis de to storfavorittene skal holde på sånn. Ikke lett å si hva han tenker på der. Han kommer laget på 41 år opp og ypper seg også. Ja, det blir voldsomt tett mellom løperne der når de trekker seg tilbake. Kiprop ligger nå helt sist. Det gjorde han også i Eugene på et tidspunkt på milen der. Verdens beste løper. Rykker til opp til harene, bremser ned og ligger plutselig sist. Slapp seg tilbake gjennom hele feltet, gutt. Men Henrik ligger stabilt på i fjerde-femte posisjon her. Det er bra. Spring korteste vei inn med lista. Bare prøve å unngå at det blir noe mye kluss med noe knuffing og slossing der nå, Henrik. Fordi at det går ikke veldig fort her, og da kan det bli litt harde tak mellom løperne når du ligger midt i klynga, sånn som det er. Norsk rekorden er 3.50,72, satt av Henrik på Bislett i fjor. Opp mot en runde igjen nå. Sulaiman har løpt billigst av favorittene.
Og hvor blir da keeper opp? Han kommer litt på utsiden av feltet når de stormer ned mot passering mål igjen. Han tester litt idag keeper opp. Har større fart enn de fleste feltet. Det kaster seg inn I siste sving. Fin mesterskapstest for Henrik Ingebrigtsen dette her. Han har ligget stabilt plassert hele veien. Men nå går siste runden her. Og da det Soleimann. Det Sentrovits og det keeper opp. Sentrovits som har medalje på 1500 meter I de to siste VM-ene. Han ypperlig på denne type løp. Det viste han også Eugene. Nå keeper opp plutselig opp på siden av Soleimann igjen. For en løper. Han uforutsigbar. Holusa, som innerst Europamester vel I vinter, kommer ute til venstre. Hvor Henrik inne I feltet her? Han nummer 7-8 I øyeblikket, og prøver å gå rundt nå. Skal vi se, han har hatt sterke oppløpssider på sitt beste I år. Så klinker Kipper opp til, og da sliter til med Soleimann, som har løpt under 1.43 på 800. Sentrovits også, med større fart enn Soleimann. Henrik kommer med bra, siste 100 meter. Rett bak Blankenship på en sjetteplass, kanskje. 3.54,9 på Asper Kipprop, som har løpt flere meter og gjort mer merkelig enn de aller fleste I feltet. Han vinner uansett. Det var en artig måte å gjøre det på for Kipprop. Da. Han tar det nok, som du sier, Jan, som litt mesterskapstrening og prøve seg å manøvrere litt I feltet. 3.54,87 ingen stor sluttid. Henrik Ingebrigtsen viser seg ganske bra I et tett løp igjen. Han blir nummer 6 på 3.55,6 uoffisielt. Og Sentrovits, selvfølgelig, når det blir taktisk løping, så Sentrovits nummer 2. Ja, det som litt interessant her, at jeg synes det kun Aspel Kipprop som har like stor fart som Henrik Ingebrigtsen siste 50 meter. Utfordringen til Henrik Ingebrigtsen egentlig den samme som før. Han ikke helt med I den fasen her gjennom siste svingen. Rykket går han klar ikke. Han bruker for lang tid på utlignet farten, sånn at han får litt for mange meter før Henrik har utlignet farten og kommer opp I sin maksfart. Så man skal øve litt spesifikt på det der taktomslaget for å prøve å reagere litt fortere. Så Henrik her, hvor godt han går siste 50. Men når det settes fart I front, og det går et rykk med cirka 150 meter igjen her da, det skjer ofte litt tidligere, det skjer ofte når det kanskje 200 meter igjen, 250 meter igjen, til og med tidligere enn det også, men egentlig skjer det samme ofte med Henrik, der at han klarer ikke å komme opp I den her maksfarten sin raskt nok, sånn at det går noen meter fram til de beste. Sebastian Coe, Lord Coe. Deler ut premie til Kipprop her. Går jo for å bli president I det internasjonale friidrettsforbundet. Ja, det var det der om fire uker. Ja, I Beijing. Beijing, ja. Men Bobka vel motkandidat, så vidt jeg vet. Ja, så brukbare tidligere utøvere det. Det kommer til å stå